Jeg har jobbet med sønnen min nå når jeg I Oslo, og folk jo jævla aggressive her. Så her om dagen så kom det bort en fyr da, sånn skikkelig aggressivt, og bare, mora, det hore. Jeg bare, ikke sånn, vet ikke, da. Det var artig med barna, de sier jo mye søte ting. Sånn som her om dagen da, så lagde vi liksom I sofaen og var rett før han skulle legge seg. Jeg satt og leste nettavisen på iPaden, og han så på Svampebob fuckings firkant. Og så sitter jeg liksom og leser da, om verdens tjukkeste dame som har slanket seg nesten 300 kilo, og det jo helt vilt. Og så sitter jeg og ser på etterbildet, og så spør sønnen min, pappa, hvem det der? Så sier jeg, du, det verdens tjukkeste dame, og slanket seg nesten 300 kilo. Og så ser han på, og så sier han, fortsatt feit da.